the Tyranids. I'll take this. I'll go for the pluss charge. Firere, to hits, styrke 8, toughness 7, så det 3 pluss. 2 wounds, og det power weapon, så. Han dev. Aggressivt, så det bra. Sliter, ja. Men ingenting kan drepe den. Hei, sant. Liten treffer vifta. En rend. Ta det på vanlig. Vind, firere, en. Og to pluss, ett vind. Ja, Tyranids opp I alt. Og greit, immobilized og stønn. Det holder det, altså. Det 2 opp og 2 bort. Det holder det. Det ikke noe snakk om det. Ja. Ja. Ja, men det jo... 2 rend. Kjørte bort kort. 6. Han skjøt, nærmest. 4 pluss styrke. Så styrke 4 på din. Ja, immobilized. Shake and shake. Ja, da vi ferdig med turn 4 movement phase for Witch Hunters. Svært usikker på om dette fornuftig. Vi har folk inne der. Skal prøve å flame de. Den ble immobilized når jeg prøvde tanksjokket. Hadde tanksjokken gått, så kunne de ha fjævrette, men nei da. De hoppet ut, og den bare snudde. Det plass med. Bye-bye.
He was a hero. A hero of the Imperium. Now he's dead. Og den? Ja. Skjøtingen her. En hit. Styrke. Det er bedre det. Ok, hva reglene din? Større sjanse for å treffe da. Det minus... Det tre tommer da. 6 pluss 6 penetrating hits. Oi. Ja, ja. Det penetrating. Oi. Å, den ødelagt. Da må gutta hoppe ut. Plus, så det killed. Det var to. To stykker. Ja, nei, det har jeg gjort i den kampen da. Ja, du skal peile. Er det bare innenfor tre da? Av den, ja. Det det som viktig. Ok. Vær så god. Skatter langt. Ei! Hit! Omg! Nei, det du bare peiser noe, ikke sant? Runda. Du har ikke et runde fra før, så da det et runde. Da tappte jeg kampen med en. Moralsjekk. 7 står. Stemmer. Hva sier du? Da har vi dreadnoughten. Slåss og sliter. 8 stacks fra revenue. Ja, skal vi se. Der det contesting. Ingen har det objektivet. Ingen har det objektivet. Det contestet. Landrideren har parkert oppe på det objektivet, og her kommer det noen sånne, så det contestet. Så da kan vi se om spillet skal være ferdig. Og så skal vi sjekke. Ja. Går det videre? No! Takk for kampen! Takk for kampen.